Her er nyheten drømmelett fra Q-meierine. Den er laget av lettmelk og inneholder derfor kun 5% fett. Den har den samme gode rømmesmaken og den fyller konsistensen. Og det skal vi bevise ved å utføre en blindtest. Nå skal vi se om de merker forskjell når vi bytter ut lettrømmen med drømmelett. Jeg fant bordet. Ja, jeg fant tallerken. Oi. Og så bytter jeg mot løk. Oi, oi, oi. Maisen, er det noe med maisen? Hvordan smakte det? Jeg synes det var kjempegodt. Smaker jo like godt som alltid. Drømmelett fra Q-meierine er like god, bare bedre. Merker du noen forskjell? Nei.